Mona Johansen på en sti mot et mål som vekker sterke minner. Ja, da er vi fremme ved hula. Den kalles russerhula. Våren 1942 lå to russiske krigsfanger i skjul her. De var blant mange russiske krigsfanger som i Stange rømte fra toget som skulle ta dem nordover til tysk tvangsarbeid. Det jeg tror at dette har vært brukt som ovn. Det tror jeg. Nei, dette var ikke akkurat noe hotellrom, nei. Det var det ikke. Sist helg ble ei minnetavle og ei informasjonstavle om russerflukten og hjelpa som russerne fikk i Stange, avduka ved russerhula like ved Sørli i Stange. Her står det: til minne om de åtte fra Stange som omkom i tyske konsentrasjonsleire etter det de hjalp russiske krigsfanger våren 1942, og så alle navna. Historia om de russiske krigsfangene er også ei historie om medmenneskelighet. Russerne søkte tilflukt i de djupe skogene i Stange. Bestefaren til Mona, Kristoffer, og faren hennes, Magne, kom over to av dem i Røneskogen. De var jo helt forkomne. Det var jo bare skinn og ben og var kledd i filler. De var jo voldsomt sultne. Først tok de med seg russerne til ei køye, men fant ut at der var det ikke trygt nok. Så de tok dem med til ei hule dannet av store steinblokker. Det var jo veldig lite med mat hjemme i Lindstadsvi òg, men de ga til det vesle de hadde. Og senere så var jo bestefar han kunne stole på, venner som han kunne stole på om hjelp med mat og klær åt dem. Så det var flere etter hvert som ble involvert i hjelpa? Det var etter hvert mange. Etter noen uker i hula hadde de to russerne kommet seg såpass at Kristoffer og Magne kunne ta dem med seg til Odalen, der andre overtok og fikk russerne i sikkerhet i Sverige. Men da begynte marerittet for alle som hadde hjulpet dem. 30 stangesokninger ble arrestert, blant dem Monas far og bestefar, og de endte i tysk fangenskap. 7 stangesokninger døde fordi de hadde hjulpet mennesker på flukt. Slik som en bestefar og en pappa og 7 andre av de som ble arrestert her i angående denne russerfangehistorikken, de ble dømt som natt- og tåkefanger. De skulle slutte å eksistere den dagen de fikk den dommen, og ble kjent til Natschweiler. Når allierte kom nærmere der, da ble den evakuert, og de ble evakuert til Dachau. Og der ble det da en voldsom epidemi ved flekktyfus, som det da en bestefar ble smittet av og døde da av det. Mens en pappa, han reddet seg unna det og ble da reddet av de hvite bussa. En pappa bar dette med seg og var preget av dette hele sitt liv, både fysisk og psykisk. Han ble jo banket noe voldsomt av norske nazister når han ble arrestert, og ble ødelagt i armer og ellers på kroppen av den julingen han fikk. Og som senere ikke ble noe bedre når han skulle arbeide i stenbruddet i Natschweiler. Så han hadde veldig mye fysiske plager, men de psykiske var nok vær så ille som mye mareritt om natta. Hvordan syns du det er å komme opp hit til russerhula? Jeg syns det er flere ganger jeg er her, hvis mer tar jeg det innover meg hva som egentlig skjedde her.